Hei, og velkommen til Osteperler og kjøkkenet mitt. I dag så har jeg beveget meg litt sør I Frankrike, på sørsiden av Le Massif Central, til et område som vel heter Aveyron, og som slik sett I hvert fall delvis der man hentet sauemelk til Roquefort produksjon. Et av flere områder det vel. Og det betyr jo at det jeg har I dag en liten søt, flott, delikat sauemelksost som heter Perail. Av og til heter den Perail, av og til så heter den Perail Brebis. Og Brebis det betyr sau eller søye, alt dette sånt. En mjuk ost, forholdsvis fersk, sånn er den jo. Har en skorpe av melkesopp. Det ser du I grunnen veldig enkelt på denne her, hvor sånn, knudret den Så det det som, det melkesoppen som gjør det. Av og til så han tilgjengelig I Norge, og akkurat nå så var han det, nå det høst. Og andre ganger den ikke. Men hvis du ser det rundt omkring, så kan det hende at den dukker opp her og der. Det må være på en ostespesial, ikke andre plasser. Så vi kan smake på den. Det en stund siden jeg har smakt den. Så, ja. Veldig fin og hvit inni. Veldig rennende. Og den har det veldig nylig at jeg tok den ut av kjøleskap, så den I grunnen sånn, litt kaldere enn den burde være, men den fin og rennende. Delikat, litt sånn feit, altså sauemelka har jo på litt mer sånn fast stoff I seg enn ku og gjetmelk, og har fin munnfølelse. Skal vi si noe negativt, så vel kanskje litt mye skorpe I forhold til resten, men det gjør ingenting. Skorpe bare å spise. Så det går fint. Ja. Fantastisk fin og rund. Ja, rett og slett god. Hva drikker du til her da? Lokalt så vil jeg nok drikke en Saint-Chinian, tror den heter, ja. Fra en hvit vin, ja, den både hvit og røra, men jeg vil foretrekke hvit fra Languedoc-området. Så om det mulig å få tak på, det vet jeg ikke, men der jo andre hvite viner fra Languedoc-Rosillon. Så velbekomme!